before that, man. Luten. Det var det i hvert fall lagt. Jeg spurte om ikke hun kunne... Bare hun kunne fiske med stenge litt slur, sånn at det fikk dem inn, at kanskje jeg ble på gruppen. Fikk du? To eller tre kast. Det var alt så vanskelig. Torsk? Ja, jeg vil tro det, men... Det er vel makrellen, ikke? Ja, var det noe litt seis på den? Ja, jeg begynner å lure på om det var noe større som tok en liten fisk. Nå ble det plutselig veldig det. Der kommer der en liten sei. Sei, og jeg garanterer at det er tannmerket på. Helt sant. Den var ikke liten, den. Nei, men det kjentes ut som at det var noe som var nafsa taket. Men det er jo ikke noe tannmerker på. Det er hvitsida på kveita. Det blir jo da tidenes første fra Jon Erik. Rødsida på meg. Rødsida! Ja, men det er store også. Ja, tippe 5. 5-6 kilo. Stort nok. Nei, jeg tror den er over. Den er over minstemål, så den er 7-8 kanskje. Får se. Skal vi gå bort? Ja, bort med to stenger. Men det er der vi kommer forbi de stengene. Ja, det er bare under. Nei, et stykk fornøyd fisker. Heia Nord-Norge. Vår kveita. På stjelt stang. Likevel helt greit. Ja, hele fighten var din, så den er din. Ja, pent. 6-7 kilo, det er fantastisk. Ja, da kom vi inn og jeg bare, faen, er det kveita? Nå har du fisk. Hei til kveita. Og, vi er vel 10 mann som bor der borte nå. Det er en torsk. En stor torsk. Med masse luft i magen. Den må jeg ta bort. Litt redd for tuppa. Det er umulig å få nye tuppa. Skal vi se her. Det er nok en torsk. Da er det nok en kveita. Ja, faen, der ser du noe. Derfor du ikke ville at jeg skulle sveive opp. Nei, jeg har ikke noe mening på det. Nei, det ser vi. Der kommer da noen farge. Her da. Ikke var han sånn kjempestore heller.
sett den her. En til. Treffer i strømmen, vet du. Får du ikke fisk gjennom strømmen, så er det bare å sveive den fort og hive ut igjen. Det er strømmen de står. Stor fisk, kveite. Ja, nå må du faen meg få denne fisken da, mens jeg filmer. Hvis du ikke får fisken her, så filmer jeg den fisken du drepte. Følg med på fiskinga. Nærmest enga. Sånn, ja. Jo, men ikke når du sveiver, skal du ha den opp. Napper det. Hæ? Napper det. Fisk? Den har fått fisk. Her er den største fisken. Nei, jeg mistet fisken. Hei. Hei. Er det bare? Kveita. Jeg bruker å fiske val på stand. Må du sveive den du, før du går i... Se her kommer slukene fikene. Se her Niklas, sånn er Mori. Du ligger hjemme og... Sove, halvt år gammel, hva gjør Mori? Ut og fiske. Tenker kun på seg selv. Hæ? Ingenting. Her går du hjemme bare bak stolpen. Bra kast. Nå er det fisk. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Var det natt? Jeg tror vi kommer tilbake når Lena har fått fisk. Det tok sin tid. Jeg bringer ulykke der i kameraet her. Han har fått... Han ligger der med et lønn kondom og noe annet. Stasj. Kan du fortelle hva du gjorde med den? Drepte den.